Hallo, hallo YouTube, og velkommen tilbake til en splitter ny episode med Planet Coaster. Der jeg avsluttet forrige episode her, det hakker litt, gjør det ikke? Jeg synes det hakker litt. To sekunder. Ok, jeg prøvde å avslutte et par ting, men jeg vet ikke. Den riden her sånn har jeg gjort ferdig off-cam. Den er ikke jeg ferdig selvfølgelig, det mangler masse i terrenger rundt karusellen her også. Men her kan vi se, den er i gang. Eller, den kjører empty wagons den da. Hvorfor kjører han empty wagons? Jeg har hatt litt problemer med denne karusellen her altså. Det tok dritlang tid å bygge nå, for det ble bare så masse feil hele tiden. Men jeg tenkte å vise frem, det her er bare et byggverk som jeg har bygd, det ser litt stygt ut nå, det er mulig jeg kommer til å endre det på det bygget her også. Fordi det er laget av tre, men jeg vet ikke, tre passer kanskje ikke så veldig bra inn til aliens. Men sjekk den køen da, folkens! Det er heftig. Den køen her som lagde jeg litt lang. Scenery i køen er også veldig viktig, folkens, hvis dere spiller Planet Coaster. Det hjelper deg liksom med å få flere folk til attraksjonen din, rett og slett, fordi flere vil selvfølgelig stå i kø hvis det er noe å se på mens de står i kø. Det som er litt dritt der, når denne karusellen her sånn faktisk blir ødelagt, når det står sånn broke down, så tar det jo dritlagt tid for alle disse folk her å komme seg ut igjen, for de må jo gå hele denne lange veien tilbake igjen. Nei, ellers så går de gjennom her. Nei, de går helt... Nei, jo, alle blir teleportert hit, tror jeg. Jo, det har skjedd før. Det har skjedd faktisk en gang. Jeg tror jeg husker det, fordi det ble veldig crowded ute i gata her. Muligens jeg må gjøre disse veiene litt bredere, altså. For den drøven gikk på hverandre og noe sånt. Men her har jeg altså lagt til en speaker, ser dere. Bare for å skape litt mer stemning, at det blir litt spent før du tar riden. Ikke sant? Her har vi også en høytaler og en robot som står her og fikser litt og bare står der og chiller her. Her kan vi se litt av denne riden. Wow, hvorfor er vi... Wow, jeg skulle ikke se så mye av riden. Det er kamera, altså. Jeg er ikke helt god på å styre det enda, tror jeg. Her inne i hvert fall er det skjer. Jeg kan jo ta en tur med den, da. Oi, det var feil å ta tur med. Her. Oi, ble jeg ikke med? Det var teit da. Ok. Dette er jo starten av berg-og-dalbanen. Ganske sykt dropp det på toppen her. Det er litt sykt. Men den berg-og-dalbanen her er ikke ferdig. Det er litt for lite å se på, synes jeg. Akkurat denne gangen. Det er litt kjedelig å... Hva skal jeg si? Det er litt kjedelig å ta den, fordi det er ikke noe å se på. Det er et hull der, men det hullet måtte endre litt på... Jeg har den ikke under bakken lenger, bare litt på slutten på en måte. Rett før du kommer inn i stasjonen igjen, så går du litt sånn halvveis under bakken. Men det er det. Men jeg synes denne ble litt kul, selv om hvis vi får til noen sånne kule effekter langs med her, og få til... en slags, jeg vet ikke, en fight mellom romvesene og menneskene, rett og slett. At de skal slåss litt her, mens du tar berg-og-dalbanen. Få til noen kule trigger points, kanskje. Jeg har suttet i et trigger point, og for dere som ikke vet hva trigger point er, så er det basically at du kan sette ut for eksempel disse romvesene som skyter, og de aktiverer seg ikke før du har kommet til... til et spesielt sted på berg-og-dalbanen, så da kan du time det sånn, så det blir litt kult. Kanskje bare når du kjører forbi, så har de en fight akkurat når du kjører forbi, noen dør kanskje. Du er jo borte før de våkner igjen, så. Men her har vi et drop nummer to. Jeg måtte legge ned drop nummer to. Nå har vi to drops, og det er heftig. Bare for å bygge opp litt fart igjen. Han går ikke så veldig fort, denne her. Jeg måtte gjøre den veldig... Den er veldig sånn trygg. Akkurat her så er den litt sånn... Men... Jeg måtte gjøre det, for det var litt lite excitement på denne her. Det var det jeg slett med på slutten. I starten så var det for mye fear. Alt for mye fear! Så jeg måtte rive halvparten av denne berg-og-dalbanen. Og da var det excitement som ble problemet, og da... Jeg slet med å få den her litt mer interessant etter hvert da, altså. Nei, det er noen ting, og den ble helt innenfor.
Det ikke den beste berg- og dalbanen, men det faktisk en av de første jeg har bygd. Så jeg ikke så veldig flink på berg- og dalbaner, men ja, det ble jo noe ut av dette her også. Jeg så den ikke så veldig behagelig ut her på slutten, altså. Men det får så være. Og så er vi inne i mål her. Jeg synes den er litt kul. Jeg synes den ble litt kul. Og så har jeg faktisk et trigger point her på denne døra. Etter når berg- og dalbanen starter, så åpner døra seg. Jeg kan vise dere. Og så lokker den seg så fort de er ute igjen. Det jeg tenkte at vi skulle gjøre var å jobbe litt med terrenget rundt om denne berg- og dalbanen her. Prøve å få det til å se litt mer måneaktig ut, først og fremst. Så det jeg vil å bare bruke painting og bruke en ganske stor brush, kanskje. Det er intensity. Det er brush size. For her skal vi rett og slett bare ha det så måneaktig som bare overhovedet mulig. Jeg kan til og med male på utsida, kan jeg det? Er ikke det utenfor border? Ok, man kan tydeligvis male utenfor border. Ja, det gjør ikke meg noe. Det ser litt kulere ut hvis vi får vekk litt av det gresset uansett. Og nå ser jo det der bare ut som sånne perfekte ormehull. Og jeg har noen berg- og dalbane nede der som jeg kan slette også. For å få litt penger hvis det... Nei, det trengs faktisk. Jeg har ikke så mye penger. Og det er bare sånn nødløsning hvis det går veldig ille her. Sånn, da ser det litt bedre ut, spør du meg. Jeg må kanskje få litt her også. Men det begynner å se bedre ut, det gjør det absolutt. Men jeg skal få det til å se enda bedre ut enn dette her også. For vi skal prøve å legge til litt eller blokk, litt sånn her og der. Jeg vet ikke om jeg skal ha så stor... Oi, intensity. Jo, det fungerer kanskje det også. Det jeg i hvert fall synes er at vi skal få til å... Skal vi se... Få til et eller annet med den der droppa, eller de build-upsa her. Nå skal jeg gå det til. I de chainliftene her. Så tenkte jeg at vi må ha noe å se på veien opp. Det er veldig kjedelig å ta denne turen opp her. Jo, selvfølgelig du kjenner spenningen fordi du skal ned den syke bakken der, sånn. Som heller ikke ser så veldig behagelig ut, men... Jeg tror ikke jeg skal endre noe mer på denne berg- og dalbanen her nå. Den begynner å bli helt passe grei. Jeg vil ikke gjøre den for syk eller ikke for kjedelig. Ja, den er helt grei. Wow. Ser kult ut å ta den da. Det gjør det. Jo, jeg har også satt opp noen butikker her. Det er grunn til å si. Her er det noen butikker. Jeg husker ikke hva det her var for noe. Det var en pizza pen, tror jeg. Eller sånn chief beef er det. Chief beef. Det er i hvert fall mat. Og så har jeg en sånn helsestasjon-ting her. Hva heter det? First aid heter det. Og så er det noe frozen yoghurt. Det er sånn. Men ja, de husene som er der, det var bare noe jeg satt opp midlertidig. Det ser litt stygt ut. I hvert fall det der. At den stikker ut der. Men det var bare noe jeg prøvde, men det ser jo egentlig helt forferdelig ut. Oi, her er det jo masse spy. Jeg tror vi bare må ansette en... Oi, ikke en flan, men en vaktmester. En janitor. Det må vi ha. Han får litt av en jobb, da. Stakker. Kanskje vi skal ha to. Det der gikk et veldig bra første trykk, altså. At du kommer inn og ser spy. Ja, jeg håper vi får inn litt penger, fordi det jeg har lyst til å gjøre nå fremover er å starte å researche ting. Jeg kan vel kanskje Oi, track festive expedition, ja. Reborn to loop, rockbolt. Jeg har lyst til å få frem noen sånne her, så. ATM, det må vi. Jeg må nesten researche den, altså. Jeg har litt lyst til å få til sånn der quick pass. Jeg husker ikke hva det heter. Heter det quick pass? Sånn så du kan få litt kortere kø hvis du kjøper et pass, så kan vi tjene inn litt mer penger på det også. Så da bare tenker jeg at den går rett og slett herifra rundt her og inn hit, så har du skippet ganske mye kø. For denne her køen her er ganske full også, hele tiden. Og det er bare bra for meg det. Den køen her derimot, den er ikke så full også, som den andre. Men den er, skal vi se.
den er bare på 55% scenery rating, så går vi i minus på denne. Ok, vi går i minus på den. Hva skjer med det? Last month's profits, lifetime profit. Vi har gått i minus på den her. Vil det si at jeg må sette opp prisen litt? 650. Ja, jeg tror jeg nesten bare må gjøre det. 650 er ikke så gærent, men da får vi liksom de penger vi trenger. Jeg tror køen på den her tar litt sånn lang tid, ass. Men jeg har litt lyst til å få opp en ny ride og sånn også, i denne episoden. Så jeg tror vi bare skal jobbe med det, jeg. Nå tror jeg vi skal ta weed litt. Vi må få litt tjukke gater utover her også. Det ser litt stygt ut å bare gå over sånn, gjør det ikke? Oi. Må i hvert fall gå en vei bort fra her, sånn. Det her er liksom romområdet. Det blir litt større enn det jeg trodde. Bare på grunn av en berg- og dalbanen. Men da får vi sette ut noen flere rides i dette området her også. Retten og sletten. Så tror jeg vi skal ha her, sånn, den hovedgata her, sånn. Den må vi jo få gjort noe med. Kanskje den skal være smal i starten. Og så kan vi gjøre litt tjukk ut her, det tror jeg. Nå har jeg free camera, skal vi se. Camera will follow. Må jeg ha på. For da kan jeg bare gjøre sånn. Ok, vi må ha en litt sånn stor hovedgate utover her. Nå har vi fattig igjen da, det er et problem. Men jeg tror jeg må avslutte denne episoden. Jeg må prøve å få tak i litt mer penger, tror jeg. Før jeg fortsetter og det blir calling der, for det er litt kjedelig å se på meg skaffe penger i et spill som det ikke, som det tar tid å skaffe penger bare. Du kan ikke gjøre noe annet enn å sitte og vente. Insanity has broken down, det er ikke bra. Ok, men folkens, jeg tror vi snakkes i neste episode av Planet Coaster. Da skal vi prøve å få til... Vi skal prøve å få til noe i hvert fall. Ikke bare tulle rundt og se på hva jeg har bygget, sånn som denne episoden nesten bare har handlet om. Vi skal prøve å gjøre noe, vi skal prøve å bygge noe, vi skal få til ting rett og slett. Så jeg tror vi bare sier ha det bra så lenge, så ses vi neste gang, folkens. Ha det bra.